Etter 15 år i Hotel Cæsar slutter Kim Kolstad. Jeg er veldig bekymret for Jens August. Han har vært under et ekstremt press i det siste. Jeg passet ikke inn, så jeg følte at jeg ble litt sånn... Jeg vet ikke, jeg er litt sånn kjæringen mot strømmen, energi liksom. Og det er jeg ikke interessert i. Allerede i januar kunne God kveld Norge melde om at flere av skuespillerne var misfornøyde og ville ut av serien. Jeg vet jo at vi har hatt konflikter, men jeg synes det er overraskende at det skal være en fryktkultur her, når folk er her så lenge. Det sier seg selv, jeg hadde ikke sluttet der hvis alt hadde vært liksom en dans på rose, liksom. Men derfra til å liksom sitte og mene masse om det, og, ikke sant? Det tar jeg på kammerset. Jeg ser vel ikke for meg at Jens August liksom stormer inn døren sånn helt med det første. Jeg gjør ikke det. Så det er vel mer enn den der «I Cæsar vet man aldri hva som kan skje». Nå skal Kim Kolstad jobbe med miljøvern og kjemper mot søppel på sin nyoppstartede blogg «Less Trash TV». Jeg har liksom tre sånne kriterier. Det skal være brukervennlig, det skal være økonomisk og miljøvennlig. De tre tingene må være på plass. Fremtiden og håp og sånn er mer av de bildene her.